når vi starter. For å konkretisere litt hva jeg tenker på med utvikling av fagmiljø, så er det det konkrete arbeidet rundt elevene hver eneste dag. Og da må det organiseres sånn at vi kan samarbeide. Tospråklige lærere, også betegnet som morsmålslærere og norsklærere. Alle vi lærere som jobber rundt elevene. Utrolig viktig. Og det her er denne kompetansen og fagmiljø hele tiden utvikler seg. Vi snakker om metoder, for da lærer den eleven best. Hva kan den eleven han kommer til Nygård, helt ny fra et land langt vekke? Og da kan vi bygge videre på det for å få det til. Og da må det organiseres sånn at vi får til dette samarbeidet og felles pedagogiske utviklingen. Og jeg har tenkt litt i forhold til organisering, desentralisering rundt i bydeler, og ser at sånn elevene i Bergen kommune bor så spredt i forhold til språk, i forhold til alder i de ulike språkene, så tror jeg det blir veldig vanskelig å kunne gi et like godt tilbud i løpet av skoledagen til elevene som man klarer når det er sentralisert. Hadde jeg vært rektor på Vadmyra, og hadde fått hadde mottaksklasser, og hadde fått en elev på andre trinn med tyrkisk morsmål, og hadde ingen tyrkisk morsmålslærer per oktober det året, men jeg vet at en kollega i en helt annen bydel har det, så tror jeg ville tatt en telefon og begynt å samarbeide for å gi ressursene i en gruppe til elever og samle ressursene for at det kan bli best mulig. Ellers tror jeg det blir veldig vanskelig å få det til. Og da er vi jo inne på en tanke om samarbeid, om sentralisering og samle ressursene for å lage det gode tilbudet. Det er jo en virkelighet at elever kommer til Bergen når de kommer til Norge, og kommer til Bergen. Og det er hver uke hele året. Det er ikke sånn at de er klar med skolestart, eller rett etter nyttår, når vi starter opp igjen etter en lang juleferie. De kommer og har rett på undervisning, på skolegang, fra dag 1, så fort vi kan klare å organisere et tilbud. Og her er jeg redd for at ventetiden kan bli lengre, hvis man ikke har et godt mottak, allerede eksisterende grupper på alle alderstrinn, som kan ta imot elevene. Og der er Nygård skole kjempegod. Det er ikke ventetid mer enn maks 2 uker, det kan avhenge av tolk og sånne praktiske ting. Jeg er veldig redd for at man skal organisere vekk muligheten til tospråklig opplæring, som vi mener, også gjennom forskning, er det beste måten å lære et nytt språk på. Ta utgangspunkt i morsmålet, bruke det som et redskap for å lære norsk. Det er mange som er kjempeflinke, ja, men han er jo helt bergensk, han er så flink, han har vært her bare kalt og snakket helt bergensk. Ja, overflatespråket kan være sånn. De har lært ute i lek med andre barn og så videre og så videre. Og fagbegreper, lese- og skriveopplæring, alle fagbegreper som er nødvendig å forstå for å kunne tilegne seg norsk fagstoff. Det mangler hvis du pirker litt grann opp det. Så vi må ikke gå inn for en modell som man ikke ser konsekvensene av når det gjelder organisering av det gode opplæringstilbudet som elevene har også rett på etter paragraf 2-8 i opplæringsloven. Før dere gjør vedtak om en eventuell desentralisering av grunnskolen på Nygård, så ber jeg dere innstendig om at alternativet er utredet med konsekvenser for opplæringstilbudet til de nye ankomne. Det er kanskje lurt av og til å stoppe opp litt og tenke seg om, har vi vært litt for kjapt? Kan vi ta noen runder til? Nygård skole har leie opsjon på leieavtalen med universitetet til 2019. Takk. Nå tar vi spørsmål til Solvi eller Kristian. Jeg stiller ingen spørsmål til dere. Altså, når jeg ser om saken og det som på en måte, hvis vi ser bort fra det som handler om desentralisering, så jeg oppfatter at det er ganske mye god politikk i det som ligger i saken. Bortsett fra det som da handler om desentralisering og organisering av tilbudet. Er det riktig oppfattet? Takk
tenker du på dette med tospråklig lærer og tilknyttet baseskoler og sånne ting? Er det det du tenker på? For eksempel, altså dette med periodisering, tospråklig fagopplæring, dette med å forbedre og koordinere morsmålsskolen og bedre, altså det er jo en rekke ting som ikke ser det som oppfattes veldig bra. Og på mange måter er det sånn å forstå at dette også egentlig fint kan gjennomføres også med dagens organisering. Ja, altså jeg vet at det er veldig diskusjoner om periodisering av tospråklig eller morsmålsopplæring. Jeg tror at det er en bedre måte å gjøre det på i Bergen kommune, sånn som det er nå. For å kunne klare å gi timer til elever på ungdomstrinn i Bergen, så fordi de går på ulike skoler rundt i ulike bydeler, så tar man det etter skoletid og gjerne låner lokaler på Nygaardskolen for å ha det sentralt. Og da får de to timer uken i en gruppe, for ellers hadde det blitt vanskelig. Det er den måten man løser det på i dag. Og jeg tenker at ut fra opplæringsloven, så skal jo denne tospråklige opplæringen skje i løpet av skoledagen. Og det gjør man ikke på den måten man gjør det i dag. Men med en periodisering, for eksempel at morsmålslærer var en måned på Garnes med elevene og fikk til et samarbeid med læreren der, og en måned til eller noen uker eller hvordan man velger det, for til de andre eleverne, så kunne det være en måte å gjøre det på, så jeg ser på hvordan man kunne hatt muligheter. Og det samme for oss er det pilotprosjektet med den ungdomstrinnsklassen, at det har vært viktig å prøve ut og evaluere og sette alle de premissene som må ligge til grunn for å få det til. Og det er helt sikkert om man ville gjort 100 liter erfaringer som man må evaluere for å få det til. Men å begynne i det små, det tror jeg kunne vært, jeg kunne gjort det gode erfaringer. Bare si at det som er glimrende i saken er jo den realiteten man sier at man ønsker høyere kompetanse på dette fagområdet for alle nærskoler, for alle skoler i hver kommune. Det er jo viktig. Og når vi ser hvordan elevene er spredt utover, så er det kjempeviktig at det blir en satsing på det området, og at det blir færre baseskoler, og at alle skoler som er baseskoler eller ressursskoler, ta vare på de tospråklige lærerne på en annen måte enn det har gjort nå. Det er kjempeviktig sak. Men det er ikke avhengig av, altså Nygaardskolen kan eksistere helt uavhengig av det. For det må fattes på feltet på nærskole uansett. Altså det er viktig. Og det at det blir færre ressursskoler også, synes jeg er en veldig god idé. Altså ligger i saken, for vi ser oss også hvor vi er baseskole, det som nå skal hete ressursskoler, på 14 lærere, at det blir et veldig bra faglig miljø, enn hvis det er en eller to lærere som har morsmålslærere på en skole. At det er veldig bra at det er et visst antall for å få opp fagmiljøet. Så det ser jeg på absolutt så positivt i saken. Marita Søversand har to spørsmål, det tror jeg dessverre vi gjør det med. Marita, vær så god. Ja, takk for orienteringen. Jeg hører dere si at jeg må gå forsiktig frem og prøve det ut med evaluering. Og det er jo det som ligger i dagene, at vi skal prøve veldig forsiktig ut. Og det med evaluering, nå har jeg hørt dere sagt det før og tidligere uker. Det har vi nå tatt med som en marknad nå i dag, at det synes vi var veldig viktig å evaluere. Og det tror jeg var tanken også. Men vi vil få det presisert. Men dere ser det at det er en det med den ungdomsplassen som skal tas ut, det er en veldig forsiktig minutter, og det er det skal evaluere før man har neste skrift. Ja, men det siste og det hele er jo at det skal avvikles på Nygaardskolen. Det ligger jo i staten sånn som den lå fra begynnelsen av. Altså, da står det ikke at vi, altså, det som du sier, da kan det høres ut som om man kan stoppe opp litt i prosessen og si at det var ikke en god prosess i. Så da må vi vite at du gjør det sånn at det går an å stoppe opp da. Jeg skal bare egentlig da følge. Hvis det da fungerer godt, hvis det viser seg at dette fungerer godt og at den utvikler og utvikler, er ikke det bra at det blir et bedre tilbud? Det er ikke at vi får gjøre det dårlig i dag, det sier jeg ikke. Tvert imot, skal dere ha ære for den kompetansen som dere har bygd opp der, men kanskje det kan bli bedre. Er det da dumt å legge ned noe som, eller omstiller?
Vi skiller, jeg er på skiller veldig i den saken, men det som gjelder ungdomsfengene, og det som gjelder